Hei, jeg heter Kristel og personlig trener her ved nummer 1 Fitness Fyllingsdal. Som personlig trener ønsker jeg å sette fokus på viktigheten av en sunn og sterk kropp i hverdagen. Trening skal være kjekt og motiverende, samtidig som man opplever mestring og utvikling. Jeg har et variert spekter av kunder med spesialområde for livsstilsendring og vektreduksjon. Sammen setter vi mål som passer nettopp deg. Det er ikke alltid målet i seg selv som er det viktigste, det er skrittene på vei til målet som teller. God trening!